Det hadde vært morsomt om jeg hadde fått det, da. Hei. Hei. Hørte at dere er deres egen del av jobben liksom, på UKM? Mhm. Er det kjedelig? Nei. Mange kan se på det som et gørrarbeid, men jeg har nå vært med... Dette blir det fjerde året mitt som arrangør, og jeg blir aldri lei av det. For du får den evnen til å se at du gjør et arbeid og legger mye energi i det, og se at det liksom blir en greie ut av det til slutt. Veldig mestringsfølelse. Så hovedoppgavene våre så jo det å informere artistene, få dem på lydprøve, roe dem ned om de stressa for det å opptre. Og litt pynting og innsjekk og sånn. Jeg tror jeg kommer til å være med alle de årene jeg kan være med, frem til jeg er 19. Og nå er jeg 17, så da er jeg i hvert fall to år til, så de skal jeg utnytte som bare røkker. Hva synes du om druer på taco? Druer på taco? Det kan gå an, men hvis det skal noe sånn særegent på taco, som kanskje ikke veldig mange har, så er det kanskje banan. Banan på taco? Avokado? Nei, avokado går ikke. Jo, nei. Ananas? Jo. Ananas går. Fjern ananas. Men, ananas på pizza, da. Åh, jeg elsker det! Nei! Nei! Vi starter en fight her, vi stikker før det går. Jeg skjønner det, ikke kryp.